så blir det en hyllest til vårt felles kjære band Turbo Neger. Og vi har vært så heldige at vi har fått... Hvordan uttaler vi det, Siggen? Du kan uttale det. Dirty... Namblas. Dirty Namblas til å spille for oss. Ja, jeg tror det blir bra, altså. Ta hei, ta. Jeg håper det kommer mye folk og... At jugen som ikke svikter. De skulle komme klokka 10, men de er jo kjente for å gjøre som de vil. Så. Nå er vi rett og slett blitt så mange som 29 medlemmer i Turbojugend Kristiansand. Hvis ikke jeg tar helt feil. Sist jeg sjekket var det 29. Så det var en som spurte meg, så jeg er sikkert langt over 100. Ja, det hadde det bare vært så vel. Men det, fra en tid tilbake så ble det en liten opprenskning. Det vil si at de som... Og det var noen som ikke var velkomne. Ja, de som ikke hadde jakke, de ble fjernet fra medlemslista. Så nå er det krav om... Nå stilles litt krav til antrekket da. Du må inneha uniformen.